ikke hva som skjer her. Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
verdammt sonst zu sein? Haben Sie ihn? Auf Verteidigungsposition! Hilft! Thank you.
Mama. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremover, så har jeg. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri må Tyskland.